når jeg skulle fortelle Jim, det var litt mer sånn her, Jim, sett deg ned, hør nå. Hallo alle sammen, i dagens video så skal jeg ha min første graviditetsoppdatering. Jeg er ganske godt på vei allerede, jeg er 24 uker på vei, så jeg er akkurat litt over halvveis. Men jeg tenker at i den første videoen så kan vi gå tilbake, oppsummere litt og snakke litt om altså hvordan jeg fant ut at jeg var gravid og hele det første trimesteret. Jeg er nå i mitt andre trimester, så vi har en god del å snakke om i denne videoen her. På forhånd så vil jeg bare si at denne graviditetsoppdateringsvideoen kommer til å være 100% ekte, og jeg kommer ikke til å liksom holde noe tilbake, så det kan hende at dette blir litt TMI, kanskje noe blir litt sånn der, ok, vi hadde ikke helt trengt å vite det der, men jeg vil bare dele alt som har skjedd, og det som skjer, og alle graviditeter er forskjellige, og ja, jeg tenker at man kan lære av hverandre, og liksom ja, uansett, jeg kommer til å dele alt som skjer, så jeg beklager hvis dere synes det blir litt for mye, kanskje. Men sånn er det bare. Jeg vil også bare si at i slutten av hver graviditetsoppdateringsvideo, så vil jeg vise dere hvordan magen min ser ut. Jeg tenker vi kan starte helt fra starten, der vi fant ut at jeg var gravid. På telefonen min så har jeg en liste over mange symptomer jeg hadde før jeg fant ut at jeg var gravid. Så jeg tenker vi kan gå gjennom dem. PMS, det kjennes liksom ut som om du kan være gravid. Det er ikke så langt ifra liksom, de symptomene på før mensen og på en graviditet, så det er skikkelig vanskelig å liksom føle etter hva er forskjell, hva er hva. Men vi hadde prøvd i en måneds tid, og så skjedde ingenting den første måneden. Men så, den andre måneden, da hadde jeg noen symptomer. Det hele begynte kanskje med at jeg følte, jeg bare leser det som står øverst her nå. Jeg følte litt stikking i høyre sida av nedre del av magen min. Jeg vet ikke, det var sikkert ikke mye, det var sikkert bare sånn ett eller to sånne små stikk. Altså, jeg pleier som regel å få det 2-3 dager før menten, sånn at det liksom ikke noe, det var ikke sånn stort å få en sånn litt sånn krampeaktig stikk ned i magen, men jeg skrev det ned. Og så følte jeg meg veldig sånn der lett i hodet, lightheaded, litt sånn svimmel, litt sånn der, ikke sant? Jeg vet ikke når det her var i forhold til syklusen og sånn, men det var sånne ting jeg følte etter eggeløsning i hvert fall. 6 DPO. Ok, DPO, hvis dere ikke vet hva det er, så er det Days Past Ovulation, som er dager etter eggeløsning. Og 6 dager etter eggeløsning, så blir det sånn symptomer mine. Så 6 DPO, så var jeg øm i det høyre brystet. Også dagen etterpå, så var jeg øm i begge to. Og hadde fått litt utbrudd av kvisa på haka. Det har jeg lest at var et tegn. Hvis noe skjer ned i magen din, så er det liksom haka at det vil vises. Og ja, 8 DPO, da hadde jeg vondt i begge. Og så gikk det over. Og greia er at når jeg gikk på p-piller, så hadde jeg veldig vondt i puppene, så hadde jeg veldig vondt i brystene før jeg fikk mensen, hele 2 uker før liksom, så hadde jeg sykt vondt i puppene, og det var liksom hyret. Men jeg tror jeg gikk 3 måneder uten. Jeg sluttet på p-piller da. Ja, 3 måneder før, tror jeg det var, før jeg ble gravid. Og da, altså når jeg ikke går på p-piller, så er mine PMS helt annerledes. Jeg har egentlig bare litt stikking i magen, og så kom mensen, liksom. That's it. Så det å få vondt i puppene før mensen, det var skikkelig uvanlig for meg. Og så bare gikk det over, og tenkte jeg liksom ikke noe mer over det, fordi at når man går på p-piller og så slutter på det, så vil det ta kanskje sånn 3-4 måneder før kroppen din går ordentlig tilbake i den normale syklusen sin, da. Så at det her kunne jo vise seg å ikke være noen ting også, ikke sant? 14 DPO så begynte å stikke litt ned i magen. Og på 15 DPO så hadde jeg skrevet at brystene mine igjen var utrolig ømme og, ja, vondt. Skal vi se. Og da, 14 DPO, da skulle jeg jo egentlig ha fått menstruasjon.
15, fortsatt ikke noe menstruasjon, så har jeg skrevet her at jeg skulle ha fått mensen lørdag 10. Men, og onsdag 14, da tok vi testen. Ok, onsdag 14. november, så hadde jeg enda ikke fått mensen. Jeg tror jeg var sånn 3 dager på overtid. Så jeg var jo litt nær å tenke at, herregud, det er sikkert bare p-pillene som tuller litt. Jeg ville ikke få for høye forhåpninger, ikke sant? Så var det liksom der, p-pillene tuller sikkert litt, og det tar litt tid for at alt kom plass igjen. Nei, jeg ville ikke bli skuffet, jeg ville ikke tørst liksom ikke å teste da, så jeg dro litt langt kanskje. For det er jo noen som tester liksom lenge før mensen har kommet også. Så kunne jeg jo gjort det, men jeg ville ikke ha for høye forhåpninger. Og så har jeg vært sånn der, før, det er sikkert bare meg som er så gal, jeg håper ikke jeg er alene her, men som sagt, PMS-symptomer, unnskyld, og graviditetssymptomer er ganske like, så det er vanskelig å skille akkurat forskjell. Sånn at noen gang, når selv om jeg har gått på p-piller, sjansen for at du kan bli gravid er jo fortsatt der. Sånn at selv om jeg har gått på p-piller før, så har jeg hatt mange sånne rare PMS-symptomer som jeg har vært sånn der, nå er jeg gravid, liksom. Og så har det ikke vært noen ting. Så det var jo litt det, bare litt den der, det er sikkert bare hodet mitt, det er sikkert bare tulle. Selv om vi prøvde liksom, så var liksom den tanken at det er sikkert bare oppe i hodet mitt. Sånn at når jeg tok den testen, så var det før jobb. Jim hadde dratt på jobb, så jeg satt og sminket meg. Jeg gikk på do selvfølgelig, tok testen, la den fra meg, begynte å sminke meg. Og så kikket jeg på den, og så var det sånn der lite plusstegn. Det var sånn skikkelig svagt, men det var et plusstegn liksom. Altså, herregud. Jeg husker jeg bare ble så glad, jeg ble skikkelig sjokka, for at helt ærlig, jeg hadde liksom ikke sett meg her. Altså, jeg vet ikke, det er en helt egen følelse når du ser det krysset som du liksom har ventet på og håpet på. Og så er du der plutselig. Altså, herregud. Helt sjukt. Og da begynte jeg bare å skrike, og så tårene bare rant, og jeg bare, happy. Jeg er gravid. Fordi Happy, hunden vår, han er alltid der. Når jeg sminker meg og sånn, han ligger i gangen og kikker på meg. Så han fikk vite først. Så jeg følte meg jo litt slem for at jeg tok testen uten Jim. Men, ja. Uansett, når jeg kom hjem på kvelden, så kom jeg hjem før Jim. Og da har jeg også vært innom apoteket og kjøpt en Clear Blue Digital. For jeg føler at dem må du ha mer HCG på. HCG er det hormonet som slår ut på en graviditetstest, om du er gravid eller ikke. Så jeg kjøpte den, tok den før Jim kom hjem, og den viste 1-2 uker på vei. Og da var det liksom, da var jeg gravid liksom. Da har du dobbeltjekket så godt som det gjøres, og så ja, da var jeg gravid. Og når Jim kom hjem, så var det egentlig bare, altså, jeg og Jim er sykt dårlig til å holde på sånne hemmeligheter som er liksom, vi er dårlig til å holde på hemmeligheter, sånn at jeg kunne ikke ha planlagt det, eller hatt en sånn skikkelig surprise når jeg skulle fortelle Jim. Det var litt mer sånn her, Jim, sett deg ned, hør nå. Det var litt sånn det gikk liksom, jeg bare, jeg klarte ikke å holde skjult smilet mitt, ikke sant? Så da han kom hjem, så var det bare, Jim, sett deg ned. Og så gjettet han det før jeg sa det, så da var det greit, og da bare klemte vi, og herregud, bare, alt var, herregud. Altså, uansett hvor positivt en graviditet er, så er det alltid skummelt. Dette er et nytt kapittel i vårt liv, som ingen av oss har liksom lest før, så vi vet ikke hva vi har kastet oss ut i. Så dette kommer til å bli sykt spennende. Utrolig mye kos, veldig mye arbeid og lite søvn, men det her er noe vi er klar for og som vi gleder oss utrolig masse til. Så det her blir utrolig gøy. Da har dere hørt hvordan vi fant ut at jeg var gravid. Jeg tenker vi kan snakke litt om hvordan hele første trimesteret har vært, og hva slags symptomer jeg har hatt, og hvordan jeg har følt meg litt sånn der.
ganske tidlig i graviditeten, når jeg fant at jeg var gravid, så gikk jeg til innkjøp av denne boka her. Dette er ikke sponset, by the way. Dette er bare en anbefaling, bare en... Noe som jeg gjorde når jeg ble gravid, var å gå til innkjøp av denne boka her. Den heter Gravid. Men den er veldig bra, for her står det litt fakta fra uke til uke. Om graviditeten, om barnet, og man kan selv fylle inn og skrive på hvordan man har følt seg, hva tankene dine, bekymringene dine, litt som en dagbok egentlig. Så jeg føler at denne er sykt deilig å ha. Masse info, jeg kan skrive ned alt som har skjedd, og det er så godt å ha alt på en plass, der jeg kan bare lett bla tilbake og se liksom hvordan hele graviditeten min har vært fra uke til uke. Så denne er jeg skikkelig glad for at jeg gikk til innkjøp av så tidlig som jeg gjorde. Så har jeg følt meg ganske fin de første par ukene i graviditeten. Det var vel ikke før uke 8, mellom uke 8 og kanskje 16, at jeg begynte å føle meg kvalm hele tiden. Konstant kvalm. Men jeg kastet opp veldig lite, så takk for det. For jeg hater å kaste opp. Men altså, jeg følte meg konstant kvalm. Jeg var uggen og alt var bare... Hele tiden, det er grusomt å føle seg kvalm. Du får det så lite mat, du har ikke lyst til å gjøre noen ting. Det var liksom helt ille. Men som sagt, jeg har ikke kastet opp så mye som jeg kunne ha gjort, sånn at jeg er skikkelig takknemlig for det. Du må forvente å bli dårlig når du er gravid, dessverre. Noen blir ikke dårlig, noen blir skikkelig dårlig, så det er veldig forskjellig. Men jeg var ganske lite dårlig. Og det gikk over, som sagt, i uke 16, tror jeg. Så nå er alt fint igjen med kroppen min. Jeg føler meg frisk og rask, det gjør jeg. Men jeg føler meg dobbelt så tung, dobbelt så stor, og jeg er dobbelt så trøtt. Men ellers så føler jeg meg skikkelig frisk og fin. Og i det første trimesteret så var det lett å trene, det var liksom lett å... Altså selv om jeg var litt trøttere, så var alt liksom greit. Så det første trimesteret har faktisk gått veldig greit, og vært veldig enkelt og problemfritt, og ja, alt har gått som en drøm, egentlig. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Så jeg er skikkelig takknemlig for at ting har gått så enkelt og lett som det har gjort. Altså, magen min, den kom liksom ikke før rundt uke 18, altså 19-20, kanskje. Jeg er litt usikker på når magen min faktisk liksom begynte å vises. For det var en god stund der jeg bare sånn, jeg er gravid, men det vises ikke. Og det er en skikkelig rar følelse, for da, altså, hva skal jeg si, når man ikke har vært på ultralyd, eller ser gravid ut, eller liksom føler deg gravid, for kvalmen var jo borte og sånn, så det var litt sånn, det føltes liksom litt sånn, uekte. Jeg vet, det høres rart ut, for jeg var jo gravid, jeg er jo gravid, men det var liksom den, når du ikke hadde vært til ultralyd og fått en ordentlig bekreftelse på at alt var ok, og at det faktisk er noe inne der, så var det jo litt sånn der, jeg vet ikke hva jeg skal si, litt sånn kjedelig da, når magen din ikke vises, det er liksom, det er ingenting som beviser at du er gravid, hvis du skjønner. Det høres så rart ut, herregud. Men så det følte jeg liksom, jeg følte meg liksom litt sånn der... Ja. Litt sånn da. Det er vanskelig å sette ord på hva jeg prøver å si, men det er en sånn rar følelse jeg hadde. Her ser dere da magen min i uke 5 eller uke 6, tror jeg. Litt usikker. Altså, magen min vises jo ikke her, så det her er jo veldig, veldig tidlig. Men da har jeg i hvert fall et start, eller et utgangspunkt, startbildet av magen. Så. Ok, det var min første graviditet-oppdateringsvideo her på kanalen. Håper den ikke har vært alt for lang og ikke for TMI, beklager. Men ja, håper den var interessant. Hvis det er noe dere vil høre mer om, eller ha spørsmål om, gjerne skriv det ned i kommentarfeltet, så kan jeg se om jeg får besvart det enten i kommentarfeltet eller i min neste video.
jeg tenker at jeg tror ikke jeg blir å lage en video fra uke til uke, for jeg føler at det skjer litt for lite fra uke til uke i graviditeten. Så det må gjerne gå litt tid, for at jeg har nye ting å oppdatere dere på. Jeg tenker kanskje sånn der 3 uker imellom eller sånt. Jeg er i uke 24 nå, så kanskje jeg lager en sånn video fra uke 20 til 24, eller 20 til 25 eller sånt. Og så får vi bare se hvordan det blir egentlig, og når jeg får tid til å lage en video. Men uansett, jeg håper at dette var en interessant, litt lærerik, morsom video. Så håper jeg at dere er interessert i å følge min graviditet videre. Og så snakkes vi forhåpentlig i min neste video. Så ha det bra!